Og jeg skal svare på det du spurte om. Folk som jobber I barnehage, I skole, I helsesektoren, de begynner å bli slitne, for de har løpt enda raskere enn vi vant til å løpe. Linda Helland, du må svare kjapt på det. Ja, jeg skal si deg at jeg enig I veldig mye av det som Rødt sier og det som Rødt mener her. Og derfor så var jo regjeringen ute I går og lovet en milliard til barn- og ungetiltak som konsekvens av korona. 200 millioner mer til å forebygge og bekjempe psykisk sykdom. I forrige uke så bevilget vi 300 millioner til idrett og frivillighet for barn og unge. Fordi det noen som skadelidende, så det nettopp dem, og dem må vi satse på, dem skal vi hjelpe. Og der kommer også de største ettervirkningene, så der må politikerne være der for.